Åh, så fint juletre. Jeg trenger jo ikke alle disse gavene. Jeg kan jo gi dem bort til noen som trenger det mer. Det er jo bra at vi kan gi, ja, gi ting til andre, fordi da kan jo de også få noen ting, så de slipper å ikke få noen ting hvis de trenger noe nytt. Jeg tror de blir veldig glade. At det er noen som, ja, får gaver. Denne gaven kan noen andre få.